velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Pia. Jeg er Gro. Og i dag så skal vi ha en taste-test med sjokolade fra Hotel Chocolat, som vi kjøpte i København når vi var der på ferie. Vi har 6 forskjellige sjokolader, så vi bare gleder oss veldig. Strengt altså er vi her på ferie. Ja. For vi filmer den i København. Men når dere ser den, så har vi vært på ferie. Yeah. It's all confusing. Yes. Første vi skal smake på er en caramel cheesecake. Oh yes, please. Og da står det, if you're going to do it right. Sour cream tang French butter caramel. Uh-huh. Yes, så ja. De er så søte. Da... Oi, der kom den cheesecake-a. Mhm. Aha! Hvis dere, det vil se, hvis ikke det her, men dere ser på en måte de 3 forskjellige laga. Jeg tror det i midten er cheesecake. Jeg tar opp hele, jeg. Jeg tok halve, jeg. Han var god, men det kunne fort blitt nok. Det neste er The Brownie, Our Best Ever Brownie. Dense, cocoa, rich and nibbly. Sealed in 50% milk. Yes, så ja. Don't mind if I do. Mhm. Det var litt nøtter inn, tror jeg. Den der synes jeg faktisk ble litt kjedig. Nei, jeg likte den da, men også nå er jeg veldig glad i brownie da. Neste er en strawberry cheesecake. Cheesecake tang layered with strawberry cream. Oho. Så med andre ord, det var akkurat det det sto at det var. De ser jo litt ut som de første vi smakte på, bare at det her er noe annet. Jeg tror faktisk jeg likte den her bedre enn den første karamelltingen, men de også, altså den er veldig, veldig god. Men den cheesecake-greia gjør det at det holder liksom. Ja, det holder med en liten bit av gangen. Så har vi Fudge Sundae som bare sånn, hæ, ja. Go gooey, rich, sticky toffee, smooth hazelnut and mellow milk. Yes, ja. Oi. De var ganske dype, holdt opp til det høye, dype. Ja, ja. Nei. Jeg synes jeg smakte litt kaffe også, altså. Ikke bare litt engang. Nei, jeg synes ikke den var helt... Nei, den var ikke helt veldig bra. Men sånn kan det gå. Jeg har bedre håp for neste. Ja. Dette er pecan. Meant to be together. Smooth pecans and caramel. Ok. Greit. Hvis, if you say so. De her er ganske store, synes jeg. Ja. Sånn i forhold til de mindre andre, men... Den her var god. Den hadde jeg klart å spise hele, altså hele biten. Men jeg skal ikke gjøre det, fordi vi har mer smak på. Yes. Og det er den siste sjokoladen vi skal smake på i dag. Det er pistachio. Super smooth pistachio sealed in caramel milk. Creamy. Moorish, not too sweet. Ser helt like ut som den pikantingen. Bare at han har en sånn fin sånn grønn dert i midten. Det var derfor jeg så den. Nei. Ikke helt for meg, nei. Altså, jeg elsker sånn pistasjenøtter og sånne ting. Men akkurat den der funket ikke helt. Jo. Den ble litt rar. Men, sånn, jeg kan ikke like alle sjokolade. Neida, bedre det. Ja. Tusen takk for at dere så på. Gi en tommer opp hvis dere liker taste-tester eller sjokolade. Vi liker begge deler. Så bare sier vi følg med i morgen, kommer nye videoer. Abonner hvis dere har lyst til å få med dere alle videoene vi legger ut. Det kommer 2 nye videoer hver dag. Så sier vi bare tusen takk igjen for at dere så på, og så snakkes vi. Ha det!